Det var da du og jeg møttes. Og det var da Bjørn. Jeg lurte deg til en lille rundt. Jeg fikk en annen skade. Og jeg lurte deg, Bjørn. Og jeg lurer veldig på. Og jeg sender deg ut og inn. Det ingenting som du kan gjøre som jeg ikke får på. Bjørn, bare av deg. Skal du gjøre det? Yeah.